Og I det ferie at tåsa om Johannes evangelium kapitel 13, og det 17. helten av 2 kapitlen som ferie at tåsa om. Og det versene fra vers 21 til enden av kapitlen, vers 38. Så taler jeg om de 4 heltene, og for å lykke til at tro I det som stod her, den første 20 versen, så var det jo den her hendingen ta Jesus var sammen ved lærersveien sønnen, og at han røstest fra måltøyene og for å vaske tøymon om føtterne. Det det som vi tog som søgnast, og så kom det øysen fram, og I tog versen at Jesus visste at det var øyn I middeltørre som for å svitje han, og det var jo Judas, som han øysen hei vaska føtterne og hentet degen. Og Jesus, som alltid, han hei øysene tandegen, tala livsal år til lærersveinar skjønner, og øysen til Judas. Men let meg lese det første verset I det, til vers 21 I Johannes 13, og her stendur såleis, ta Jesus hetta hei sagt, var han ekkelig rørtur I andanon, vittnei og seie, sanneliga, sanneliga, sier etikkon, øyntikkara for at svitja med. Ta Jesus hetta hei sagt stendur, og det som stendur bort fram undan, kan lukka lese til verset, det vers 20, her Jesus hei sagt, sanneliga, sanneliga, sier etikkon, tan som tekur imot honom, og sende tekur imot mer, og tan som tekur imot mer, tekur imot honom, og sende mer. Det var det siste verset som jeg tar seg om søgnast. Og her taler han om at tekur imot seg, men Jesus visste alt, og som han øysene gjør det grøyt, og I vers 21, at han visste øysen til at her var øyn som ikke tok imot I honom. Høyest at han hei fylst vi Jesus I 3 år. Og Jesus, han var sann og god, men han var øysen et sagt menneske. Vi øtlen tar imot kjenslun som et menneske hever. Og her leser vi så her at Jesus var ekkelig rørtur I andanen. Og hetta syner Jesus som her sanna menneske som han var, og syner hans eima karløksfotla og omsorganar fotla sinnalega. Og så kunne vi kanskje spyrja, hva var Jesus så rørtur? Ja, det kunne sjålande, det var rettelig naturligt at han var der just til løtene til han også Judas, og det kunne være nekva grunn til kunne si til at han var rørtur, og sjålande, han var rørtur til at Judas, som hei vært sammen ved noen I 3 år og virka sammen ved noen, nå for at svitja han. Han var rørtur av karløksløysi hansara, og hansara herra hjärsta. Han var rørtur av tog eutakseme som boi I hjerstan av Judase. Han var rørtur av syndene som boi I hjersta hansara. Og han var rørtur til han visste at Judas ikke får at venta vi, men at han får at fortepast. Og han var rørtur til han sa vi synon goddomlige eion Satan og I tog løtene gjøre sina store avvirskan av Judas. Og han var rørtur av syndene og I heimenon, som enda kunne avvirska øyn som hei vært hon så nær, så ekvislige. Og ta en som sier dette vi sånne lærersvenner her, at en tykkere for å svitja med, så kunne vi uimynda okkom hvordan kjelkeier alle lærersvennerne gjør det av hese utsøkene. Sannelig, sier tikkun, en tykkere for å svitja med, sier Jesus Vittor. Ein tykkara som just har vaska om føtterna og vurst tænara sine fire og vurst ikon og hettar at de skulle gjøre en så Ein tykkara som færa sama vimmer Jesus heina så 3 årene
hever se all underversen som jeg har gjørst, og alle de gode gjeriner som jeg har gjørst med mennesken, og har vi elskat teg og elskat tykkun, ein tykkara for jeg svitja med så dittjelige. Han fra løya futjendan til moin at teka med, og så at jeg være dripen. Og så leser vi i vers 22 at her, ta hukt og lærersveinene kvøre på annan, og huksa av hva han måtte tale om. Ta skilt og alls åndsje, og ta våre pura skjeltgeier av oss ned. Hiner evangelistene skriver òsne om hettar, og Matteus han sier det og hente hatt om just hese løtene, og i Matteus 26 og 22, ta våre ekvelige tunger, og byrja å sia sia vi han, kvør etter annan, ta tau ikkje herre. Kvør etter annan. Tra sida her, vi kunne sutja der fyrir jokkon, til å avmynda av moldingon, ta sida her, vi borne, rønne vi sjøvdet og ikkje, man la til bors ta, men tar vi over her, og tar sia kvør etter annan, til ikkje Jesus, til ikkje ha, og så framvegis. Og vi sutja øysene ut fra Matteus, samme kapittel, at Judas spurte samme spurning. Så sender vi Matteus 6:25. Judas, som sveik han, tog ta til åra og sier, ta tog ikkje rabbi. Han sværa i hon, Jesus sværa i Judas, tu hever sjolvor sagt det. Om Judas sier hettar på spott, eller at i hjertet hans var så harsht, at han helt at Jesus og sjolvan de øysene lærersveinene slett ikke visste noe om til svika gjerina som han atlega fremja, ja, det kunne vi best gita om. Men han spurte så hentas spurningen, og så leser vi etter i Johannes evangeliet kapittel 13, og vi kommer til vers 23, her da sentor, nu var ein av lærersveinen hansara, som ser til bors under li Jesus her, han som Jesus elskar i. Hesen som hever kattlaver han som Jesus elskar i, ja, det Johannes sjálvor som skriver evangeliet. Han nevner seg ikke ved navnet, men nøyter hetta vekre høyte. Og vi kunne kanskje spyrja, hva gjør det han til? Ja, det var ikke tog at han ville si at han helt, at han vært han øynaste som Jesus elskar i. Sjálv han det ikke. Vi leser enda i vers 8 i hesen kapitlen at Johannes sier at Jesus elskar i tar atlar. Men det måtte være tog at det er ikke opp for Johannes og kanskje øyne sørste kan hatt. Hvordan negv Jesus elskar han? Hvordan negv han var elskar av Jesus? Hvordan negv han karløyga han finner fra honom? Men i øtlenføren hei han seg henta stora karløyga Jesus her, og til å være vår i honom så karst, at han kunne ikke lette være å kalla seg lærersvøyneren som Jesus elskar i. Det godt at kjenna seg elskar igjen. Og ta vi da finnes fæter og i hvordan Jesus hever elska okkon, kunne vi gauere samvisk og sia det samme som Johannes, i øyn som Jesus elskar. Et han som Jesus elskar. Det godt å kunne sia til. Vers 24. Til hans nikka i som Peter, og sier vi han, si kvann det han tåsar om. Han ber han spyrja Jesus om det her, då han sett vid syne av Jesus. Nu det som Peter, nere framfursne som Peter som ofta kom på løgjen, han tyktes å være ekkelig forviten etter å få vita hva det som fer å svitja Jesus. Og øysene han hei spurs til løtene, det kunne vi kanskje huksa at han øtta i størreliga fyri at det var han,
hvis vi, om vi nu ser att i stövna tja lärsvännen och tja Peter, han sitter här, ein tyckare för att switcha med sig Jesus, också han kanske om till ferierna, ta han var lopen fram av och sagt i mig som bättre var osagt, också han kanske om till ferierna ta Jesus enta han måste säga vi han, vik efter med Satan. Vi känner kanske ta händingen, vi läser om han i Matteus 16, kanske jag kunde läsa de 3 verserna som om det sender i Matteus 16, 21-23 här. Fra torre tog började Jesus att göra lärersvänner så kunnigt att han skulle färra till Jerusalem och loja nekv av henne äldste och hövudsprästen och henne skriftlärde och vara drypen och rysa upp efter 3 dagen. Ta tog Peter han bortefra och för att hava ärt honom och säga God bjerget her herre, aldrig skal hetta henta det. Men han venter seg av og sier vi Peter, vik atter med Satan. Tu mer til avstøyt, tu du huksar ikkje det som Gud høyre til, men det som menneskjon høyre til. Og kanskje han vil si de huksa det her, og han har øytast, iva lest, men det var ikkje så med Peter som Jesus måtte vi. Han heier ikkje hetta herra, ønta, sinnaleie, og hukboren som Judas Iskariot hei finnje og hei. Så en Peter hei gjørs mistøk, sannelig, men han hei ikkje vent Jesus bætje. Og det var moneren. Og så leser vi i vers 25 og 26. Han, altså det Johannes, atter i hendingen her, han hadde seg ta inn av brøstet Jesus her, og sier vi han, Herre, hvor det? Jesus svarer, det han som djeve bitan og dippe. Så dippa han bitan og gav Judas Iskariot sine Simon. Ja, av vers 25, her skiljer vi til at Johannes han sitter til bors ved søgjene av Jesus. Og Peter man har sittet kanskje iver av det, men det vet jeg ikke, men det var kanskje sannlykt det han fikk sagt at her vi han. Og som sagt, det skjød og ikke til bors, det lov til bors ta døven, og kanskje det var lagt til Johannes at hadla seg innan brøstet Jesus her. Og til at han gjør det til at han får så nær til Jesus, det kan også vise til at han har sagt at det spekelige vi Jesus, han kan skal teska hetta til Jesus, si og hver det som skal svitja til. Og svære som Jesus gjør i vers 26, det rundt å være merkesverst. Han sier jo hettar, det han som djeve bitan og dippe. Så dippa han bitan og gav Judas. Jesus, her var brei av bornen, Jesus breid av breinen, og så hadde der, til å være så sle av dippe, rundt som der hadde av bornen, og så dippa av der breinen, og så fink der seg. Og det som var vanlig, det var til at versteren, som Jesus førne var Jesus, kunne vi sige, gjør det etter at han dippa i og gav en bita, som det sender her, så var det vanlig givet til høyerskjesten i torra middelen, hesen biten var givet til. Altså, Judas sider helst mulig vi hina søgene av Jesus som en høyerskjestor. Det ser ut som Jesus røyner til aller sørsta at avvirska Judas, at få han å vende vi, og viser honom karløyga, og viser honom øysene høyer vi å gjøre hettar. Og så gjør han honom bitan, men hva leser vi? Hva hendte? Det hendte det motsatta som man kanskje skulle tro for å hente, og det sender i vers 22. Det sender så løs at etter at han, Judas, hei finnes bitan, for Satan og igjen. Jesus sier ta vi igjen, det som du gjørst, gjør det kjøtt. Satan hei i langere tog,
haft stora avvirskan av Judas, men nu får han ui han. Det er omettelig alvarsamt. Det merker at Satan fikk fullkommet temarhalt av Judas i hese løtene. At Judas gav seg i vald hansara og let seg styra av honom. Om nekra stedene og i skriftene så vi her ljause og myrskre og i bardea vi kan annan hese løtene. Jesus, ljause her og gjør en rønt av få Judas av venda vi. Judas, iver tidjen av Satan, myrskursens fyrsta, slepper ötlun som kunde haft veri hon til bjarging, men ikke vær a gjera. Han var færen til marskje, og tog sier Jesus vi han, «Tæ som du gjerst, gjer det kjøtt». Jeg var ikke helt kvett ligger ui tog Jesus visste samstundes at tog med hansara var en avvisa tog, men en sikkert det ligger ui ned, nu er slutt, nu er liot, færre sted vittar Judas, og han er oppgiv Judas og ber han færre sted og gjerra det som han atlai a gjerra. Jeg får si det fire tøymrående at koma vittøymon og teka Jesus så han kunne være driven. Det var det som Judas skulle gjøre. Så leser vi i vers 28, la meg lese vers 28 og 29. Men ønsken av tøymon i saudet til bors skilte hva han sier hette vi han. Vite at Judas hei punchen under hånd, hoksa og sommer at det som Jesus sier vi han vær, kjeip det og i okko nøytes til høgtøyina, etla at han skulle djeva henne fatak og neka. Hetta viser at ikke atler, men kanskje helst best Johannes, og så kanskje som Peter hadde hørst det her som Jesus sier om Judas. Så det tar skilt og framvegis ikke hvert alt snøer seg om vi hessen her. Og da vi så kommer til vers 29, at det var helt at Jesus måtte vi, så får vi nekker ahova verdar opplysningar ur hessen i versen. Og en at vi får vite at Judas hei peningen, eller hei punchen under hånd. Hvordan spør det til at Jesus hei lært til henta mannen Judas heva punchen og peningen under hånd? Det kan vise at Judas og i oppbruna så ikke var nekker ønter eller ussalige personer, og kanskje hei skil for peningalig og virkjøften, kanskje en slags bøkhaldare tjadømmen. Og en annan at hine lærersvøynene helt at Jesus sier vi han at han skulle kjeipa til som nyttes til høgtøyina, viser okkon at Jesus, men han levde her nere, levde som øyne hver annan. Han gjorde ikke daglig underversk for å få føje til søyn og til tøyer, men levde som et menneske her nere i hjørne og kjøpte mat og anna lykka som ødel ånder. Og tredje at lærersvennerne helt at han ber Judas kjøpa mat, viser hvordan lyte tøymon vær grøyt, hvordan nær deg hans har vært. Det var bare just bare nekra tøymar, så var Jesus deier. Og en fjorda opplysning om eller uihesen, eller læra som vi kunne få på 7. versen og ned, at det stendur etla at han skulle djeva henne fatako neka, som tar hildet altså lærersvannen vera. Det viser okkon hjertalega Jesus fyrir tøym fatako. Han var venner av djeva tøym fatako, som tørva av og Jesus fører noen pening. Jesus var til fullkomna fyrdøme og øtlun, øtjun og eisne heson av vera gav og mildur vi mennesker. Men så leser vi i vers 32, og til om Judas, ta i han og hei finnje bitan, før han alt fyrir ått ut, nåttvær. Han hei finnje bitan. Judas hei tidsi møter bitan som høyesgestor vanliga finko. Han lad Jesus
færa visser som vi er noen høyursgjeste, og tog, så fører han alt fyrir ått ut i myskre. Og at det stender alt fyrir ått kan si okkon at han kjente seg ikke vel langt i middeltøyra. Han tørde ikke langt å være i nærvære i Jesus her. Han flutja ifra ljøsen og ut og ut av mysk og nottena. Og så sier Johannes etter, nattvær. Ja, sannelig, nattvær. Og nattvær i tvøymon tøytningon, ikke best i bokstaveligon tøytningen vi til at det var natt, men øysene her var andalig natt, andalig myskur i hjärsta Judasar. Høyast han er vært så nær vi, så var han så lengt borstere. Han har hørt så nær godt av munnen Jesus her, men han er ikke tidlig vitt. Og vi kunne spyrre det, hvordan er det vi ter? Du har kanskje hørt nekv, kanskje gynnsi av møte. Alt et lov, eller kyrkjo, alt et lov, men har du tidlig vi Jesus er? Har du tro av han som tog en personlige frelsere? Det er spurningeren som vi kunne spyrre at jeg vil lese om her. At Judas flutja ifra honom. Han som har vært så nekk sammen med Jesus. Så skal jeg lese vers 31 og 32. Ta i han vær utfæren, sier Jesus. Nå er menneskesåneren våren dørmæter, og god er våren dørmæter ui honom. Er god våren dørmæter ui honom, skal god øysen gjøre han dørmæten ui ser, og han skal kjøtt gjøre han dørmæten. Og her skjøtter vi til at så kjøtt som Judas var færen ut, så begynner Jesus å tale til lærersvenner skjønner. Og han taler i en lenka tale som begynner i her, og i her som versen, og er holdt fram til endan av kapittel 16. Best avbrotten av en tvøymon av onkron, av tvøym spurningen fra onkron av lærersvennen. Og her er jo metallige nekver omtrofotler, sannløykar og lærdomar, som vi høyrer fra Jesus og Jesu langt tale, som han fører halta 4 tøymon, som bryr jo hesen versen, og så er øysene i kapittel 14, 15 og 16, som vi vannande for å komme til. Så bryr Jesus å tale, og hva er det han sier? Nå er menneskesåneren våren dørmæter, og god er våren dørmæter i honom. Til som han sier, nå er det hent. Krossdegen er urønt å være, så å si, bryr. Judas er færen, nå er det. Nå skal jeg gjøre noen løying og deia. Men således kallar han til ikke vi hesen før. Han kallar det for at være våren dørmæter. Han kunne jo også sagt, nå fer jeg å være høyravur, eller nå fer jeg å gjøre det som gjør mer dård. Det er det som ligger ute i. Jeg fer jeg å dodja for å kunne vinne mennesker, bæg til moin og fære moin. Nå fer jeg vidt å få løn for okra strøy. Jeg tog jeg fer til krossen av dodja, fære moin tog at han gav sånn til gjerrar av dodja. Men vi kunne spyrja hva dyrmekt eller hver dyrd er utøy at dodja en pynefotlan, vannviruslian, deia og en krosse, etter at det har vært huflongtor, spottavur, sputtur av, hoavur, finnje en torna krona iver høtte, neldur vi stauron spuikon til en kross, hva dyrmekt er utøy, hva er dyrd sutja vid utøy. Nei, vi kunne rønt menneskelig å si at her var ungen dård er sutja. Om vi færer til en profet i Gamla testamentet, Esaias, som levde en 200 år framan undan, og profeterer om hettar, så sier han jo i kjenta kapittel 3, Esaias 3, og jeg skal lese 8 vers her, stendur vers 3. Vannvirdur vær han, folk vendte seg fra honom, Mævur fotler av pøynon og kunne jo vi sjuko. Han var som øyn,
og i folk fjaler anleide fire, vannvirtur, vid rokna av han fire ønske. Esaias lyser her deia Jesus her. Men, og det stender nok snakk om det som ikke skal lese, men så endar han hentan her kapitlen, vi nøkron som skal ligga nema vid. Det stender ut fyrre heltene av til nest sørste versen, altså til vers 11, og i kapitel 3, fyrre helt, her stender 8-4. At sal hansare har haft møye, skal han få til å suttja som han mettast av. Og i vers 12, til sørste versen, og til kapitlen, her stender, «Tøy skal djeva honom hinne mongo i lot, og sterskar skal han få som fong, 8-4 at han tømte salsøyna til deian, og vær roknaver mittlen brottsmenn. Han som tog bær synd mengra, og bær fyrir brottsmånen. Tverfyr stender det her, at han skulle få nekka 8-4. Og det var just det som var i krossdeia Jesus her, og som gjør det at han var våren dyrmektor, at han for å få dyrd, at han for å få løn 8-4, etter som han gjør det ut i krossen, få mennesker som kom og blive bøtten hans her, og en til skulle være sammen ved honom i alle æver og i himmelen. Og her i Isaias 3, og her som søgnas versen her, eller søgnasta versen, her sutja vi 4 årsøker for at han skulle være dyrmektor. Det stod her at han skulle få dyrd, at han skulle få dyrd, at 8, han tømte salsøyna til deia, 2, han var rokna over mittlen brossemenn, vi vet jo til at 2 finko her, hver vi syna søye og noen, og 3, han bær sint mengra, og 4, at han bær fyrir brottsmånen. Tøy kunne vi sia at Jesus, og tøy eisne god, var dyrmettor, hei oppe både dyrd, av flere årsøkon, og vi kunne nevna, han er oppe både at være dyrmettor, av få dyrd, tøy, av krossen fram til Jesus det største verset, som nekrande fram til i alle hamsøvene. Han vann evige endoløsing til öll teg som vilja trygge han. Han er oppebåret av få dyrd, tøy av krossen vann Jesus av syndene. Han er oppebåret av få dyrd, tøy av krossen vann han ikke best av syndene, men òsne av sjølvun Satan, oppronan til atla synd og i hesen heime. Han er oppebåret av få dyrd, tøy av krossen rinda i hans skuldena fyrir rattvise gods og gjør det bød fyrir atla synd hamsins. Han er oppebåret av få dyrd, tøy at han av krossen kunde råpa sigursråpe til fullgjørst. Jo, öll årsøk vær og til at høyra dyrmeta, djeva gode og Jesus dyrd fyrir til verset som var gjørst av Golgata krossverset. Jeg skal lese vers 3 og 32. Her stender, Jesus taler, «Bøttmøyne, lytla stund enn i tjatikon, tid færa løyta etter mer, og som jeg sier vi jødanar, her som fære kunne tid ikke koma, sier jeg nå øysene vi tikkon. Øynasta fer Jesus, og i hesen evangelion vi leser seg på i versene at Jesus sier vi lærersvenner så vinner bøttmøyne til her. Og vi hesen viser han en sérstakkan karløyka og omsorgan fyrirtøymon. Så han visste jo øysen til hva tor skulle gjøre noen vidt til at han skulle dodja, og så at han var opprisen skulle fære til himmels fra tøymon. Nå sier han som og røyner at tor skulle skilja at nå fer han fra tøymon. Han visste at det får være tungt, fyrirtøyr, så at han kjente hjertetørra. Her at det stender at han får løyte etter honom mest møyre til at tøymon får lønjast etter honom. Og da han så sier, her som færre kunne det ikke komme, mener han vi at tar kunne ikke komme og gjøre noen tandeia som han skulle fære, og kanskje øysene mest det til at de kunne ikke komme her færre til himmels, på nu, men tar skulle jo komme her øyne færre. La meg så lese vers 34 og 35. Her stender, «Nytt på djevi tikkun, at tid skulle elska hver annan. Som har vi elska tikkun, skulle eisen tid elska hver annan.
Av tog skulle öll sanna at tid lærersvenner møyner, at tid var karløyga kvør til annan. Her kommer Jesus vid kanskje de kjentast årene i hesen kapitlen i öllum føren, og han viser tøymen av sterskast og makt som i hesen høyme, og det at de tryggvande elska kvann annan. Vi vet, og han gjør dem en bå her som det stendur, vi vet også at han gav dem en ånder bå, han gav dem bå om å fære ut i Atlanheim og prætike evangeliet, men hetta sier han åren, og han visste, og vi vita, at det nyttar ikke å prætika og at boa evangeliet hvis vi ikke hava karløygan fra god og akkurat gjørstun, og om vi ikke elska mennesker, elska hver annan. Og eisen vi som tryggvande vi kanskje ikke så øyla kjent for at elska hver annan, muligvis, men det nekast gosse som i öllumføren som Jesus viser okkur så grøyt, og at skal det være sikning i middelen godsbøten, så det hettar jeg vil lære at elska hver annan, og hette en bå som han gjør. Det ikke bare en lovbå, men det en bå, og det sier okkur til at det blir til at lære at elska. Høyast ikke neka at elska. Jeg vil lære at vi lære eimjog løyka. Jeg vil legge alt fra okkur og lære okkur etter at sikningen ui hesun av visa karløyka at elska. Og hette suttja vi så øyla nekva sane og på atler biblene, og ikke minst i Nudja Testamentet, og kanskje særlig i brøven som Paulus og tar skriva av. Men det kanskje teka akkurst dømi til. Paulus skriva i 2 brøv til en samkommet som Thessalonika, eller samkommet i Thessalonika, og i det fyrre brevene her, det 4 Thessalonika brev kapitel 3, vers 12, her sier han såles vidt deg, og tikkun lærte Herren teka til, og få iverflå i karløyganen, hver til annan. Og så sier han etter, og til ødel, og så vidt hava han til tikkara. Her viser Paulus dette samme, som Jesus hei avlagt sin lærersveinon hentet dagen. Og i samme brev stendur i kapitel 4, vers 9-20 så løys, om brau og karløygan nøydes tykkun ikkje at skriva ver til tikkara, tog tider sjálfur lærder av gode at elska hver annan. Og til gjerra ta vi, med i öllum brørenon og i öllum Makedonia, men vit amena tikkum brøver a genga enn møyra fram ui tog. Og her sutja vi hettar, hvordan tøyninga mykje det at vi læra møyra og møyra hettar, og halda fast vita, og ikkje leta neka avvirska okkon til anna enn til at læra at elska hver annan. Hette omettelig tøyninga mykje vi sånne karloks bonon. Og Paulus sier i 17. Thessalonika brevnen, kapitel 8, og vers 3, her sendur, skilta okkara alltid at takka gode fyrir tikkum brøver, som tilhøyre litt Fire at tryggtikkara eikast og i stauron, og karløygen hver til annan veksor, tja kvarjon og øynen av tikkum ötlun. Så man må si at det øyla karløksfullt skriva, og henta samkomman og i Thessalonika har vært en underfullt samkomma som har lært hettar vid karløyganen. Peter nevner det, nu har vi tått som Peter i det, men han ble en med som skriva i brøv, og han fikk en stor oppgave fra Jesus, at når Jesus var ferdig til himmels, og med annet skriva i 2 brøv, som stand i Bibelen, og i det 4 av Taimon, 4 Peters brev, kapitel 8, vers 22, her nevner han øysni hentan i karløykan, kanskje minnes han etter at hentan dagen, så vidt av tås om. Men her stender i öllum føren, 4 Peters brev 8:22. Etter at jeg har rønsa saler tikkara og luttne for sannløyganen til brauer karløyga, som ikkje best øyde, har vi brennande karløyga, hver til annan av røynon hjärsta. Så vi sier at dette fyttelnegg, øysene i Bibelene, og i Nødja Testamentet, og i brøvnen, og tjoheisen personen som skriver, og dette vi karløyganen. Så skal jeg lese tror jeg det sørste versen i sin kapittelen, fra vers 36.
Ta säger så en Peter vid han, Herre, hva først du? Jesus fære, her som fære kan du ikke fylgja mer nu, men du skal fylgja mer søttene. Peter sier vi han, Herre, hvor kan jeg ikke fylgja til nu? Jeg skal gjøre løymot fire til. Jesus fære, skal du gjøre løytøyt fyrir meg, sannelig sier til her, hænen for ikke a gæla, for enn du trutja fyrir her avnokta meg. Ja, vi sutja bæg nekka positivt og nekka negativt vi Peter og i hesen her som vi tar å lese. Det som så godt å lese til dette at han heier et størst innskje at være sammen med Jesus. Han heier en karlega til han. Men det gikk ikke så øyla vel til det kom til skarpskjæringar tja Peter og i hesen at Jesus skulle fære ut av Golgata krossa og dødja. Men han var avhår Jesus, hva først du? Og så sier Jesus etter her, vi han, og i vers 6, og her som fære kanst du ikke fylgja mer, ta mener han vi, at du kanst ikke gjøre det samme som gjør. Fære og i deian, for at gjøre båt for alle hømsens synd, og det ber alls ikke til til det her, at gjøre det. Onko mennesker, det bare best som god, som kommer nye, som kan gjøre det. Til det som ligger i oss her. Men så sier han vi han, på hendamåten, at men du skal fylgja mer skjøttene, og i tøylikker, trykker vi at han forutsier hva for å hente vi Peter, og til det at han øsene skulle loja krossdeien. Og så han sier at Peter løy blåvittnes deien og var krossfester, men han ville ikke være krossfester lykkes med Jesus, men vi høtte noe nye etter, det så det som Søvan sier om det. Men Peter blir vi, han sier, hvor kan jeg ikke fylke der? Nå, jeg skal gjøre løymot fire til. Og så det dette at Jesus sier vi han at du skal avnokta med trutjaferer. Det kjenner vi så vel, eller ja, det har hendt ikke, jeg vet ikke om vi leser i øtla evangelion til lykke vi, om dette at Peter sveik Jesus så tidligere, og avnokta han trutjaferer, og han flytte fra noen, ta i avstå, og vær ikke her, ta Jesus døye. Men vi vet at det er øysene, at Peter fikk firegjøving. Han fikk opprøst, og Jesus kom til hans rett her, for at han kom til i Johannes evangelium kapittel, til siste kapittelen, og heierne særlig halvstand til han, og fikk firegjøving, og ble en underfull tjenere herrens. Og vi kunne kanskje spørre, hva er måneder i middelen Judas og Peter? Vi kunne si at bare svik og han, måneder mer hesen, at Peter kom etter. Vi leser om det her, da han svik Jesus, at han fører ut, og han græt borskelig i sina synd. Men Judas fører og hongte seg. Det var måneden. Og vi leser øysen til at alle lærersvennerne svik og han, men alle finner firegjøving, og finner opprøst, og hva det var? Jo, det var til at det enkra og det var boen firegjøving. Og Jesus gjør det til sine tjenere, som blev til stora signing. Det underfullt å vite at Jesus en firegjøvende feir, kommer vi til hans herre, og be om firegjøving, så får vi firegjøving. Men kommer vi ikke til hans herre, og ikke be om firegjøving, så får vi ikke firegjøving. Leta kom til færa til hans herre, og vi okra synden. Og det en som ikke kjenner Jesus som sin personlige frelsere, og det som høyrer, så kan vi også færa til Jesus just nu, og få firegjøving, få frelse, opprøysen og gjørast en frelsestor syndare og en tjenare i Herrens. Vi skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for åretøyt,
Vi tackar dig för Johannes evangeliet och är snätta som vill lysa om det. Det är som är så tungt att läsa och komma jakt någon hette här vi Judas och färger som svek så tydliga med färger vi prys och tackar dig för att du lärde jag hette att vi skulle älska. Du själv är kärlek. God är kärlek, läser vi. Og vi takkar deg at du visste åkken hentan kærleikan. Fægir, vi letja alt i tøyner hentur, be deg om sikning over øyne kvann som er hørst og lusta, og se, og vi takkar deg tøyner navn. Amen. Ja. Så fer jeg alle sinja sang, ved det øysene, og hesne sangren, han ber så løys, hvert kan synder bostur tva, Jesu blå og te aløyna. Hver kan fri to et hjärsta få, og to et dyra blåe øyna. Skal synge henda sangen. Kvært kan synder bostur tva, Jesu blå og te aløyna. Hver kan fri tøyt hjärsta få, ut og dyra blåe øyna. Og kjelda dyra bær, her fri og hjärsta fær. Tøy rose mer, Jesu blåe tøy aløyna. Hetta røynan gjørde med, Jesu blå og te aløyna. Frujor frelstor stande ut og dyra blåe øyna. Øyna hetta frelsa Jesu blå og te aløyna. Synda biren bostur fyr, ut og dyra blåe øyna. Og kjelda dyra bær, her fri og et hjärsta fær. Tøy rose mer, Jesu blåe tøy aløyna. Heson rose mer Jesu blåe tøy aløyna. Kom og trygg og frien hav, ut og dyra blåe øyna. Så all som strøyer hikka te, Jesu blå og te aløyna. Kom, vi røynur nu i det, ut og dyra blåe øyna. Og kjelda dyra bær, her fri og et hjärsta fær. Tøy rose mer, Jesu blåe tøy aløyna. Jesu blåe tøy aløyna.